Jo, så var det en annen dag. Da hadde vi jo som også tjenet om, men da hadde glaskalvet, det var jo stedet han hadde blitt befordret til løytnant. Og da fikk vi ordre at vi skulle svare ja, løytnant, og nei, løytnant. Så vi fikk en se på ja og nei, det gjorde det ikke alls. Og da frågde han Otti Petsen om noe, men han svarte ikke hverken ja, løytnant, eller nei, løytnant. Han bare sagt ja og nei. Da tykte Løyt at det gikk for langt, og da sier han at om nå til eksempel Otti Petsen ble befordret til direktør, da vet han vel at de så kaller han for direktør. Da sier Otti Petsen, ja, det kunne vel så være, men kom jeg her inn, det ble Otti Petsen i alle fall. Så var det med deg.